sterkeste i at Remi har vært det å være superteknisk og kunne alle sånne små detaljer da, og være litt sånn kresen på ting han gjør da. Han er veldig sånn, er det her, tenker over hva han gjør og ok, er det kul? Nei, hvis ikke, få det vekk, skal ikke gjøre det igjen og sånne ting, så er han veldig bevisst på hva han har gjort da. Foten er på en revva backside 3. Det var sinnssykt irriterende. Jeg ble stående og se på de andre i to måneder. It's not the end, so it's not the end.